Velkommen til dette innslaget. Vi har vært ute og gjort samråd med rådgjørende verksforeninger om ymisk orskospennende tiltak som kan gjøre vi nybygging og omvelding og utbygging av verandre husen. God dag, jeg heter Ragnar Morsen og jeg sivilverksforeninger. Jeg kommer til å gjøre et litt innslag om bygningskontrollene og de orskokrøvene vi gjør galtende i samband med om man brøyter norskene eller om man får flere færmeter, det som vi kaller atriatbygging. Her kommer vi til å brøyter norskene, så er det talen om vesentlig å brøyter norskene. Det vil si at vi kan brøyter en bostad til handel, eller at vi brøyter en typisk førjon, en oinrettet, en oppgittet kjattlærer, her vil innrettet til Øybo. Så er det i kapittel 23 vi der. Totalen er om atriatbygging, så er det beinleies flere færmeter vi snakker om. Vi øker om færmeter vittne av bygningen. Og da er vi eisen i kapittel 23. Vi har trodd om at det er iverhalte avsnittet oppå, og vi kunne fære inn beinleies i kapittel 22, det vil si at vi definerer det som en nødjan bygning, det som vi brøyter eller det som vi bygger atriat. Og da er det krøvene i K2 som er galtende, og her vi er en orskotapsutdragning i BE2. Vi kunne eisne beinleisfer inn og iverhalde krøvene via tidsjø i talve K32, og iverhalde de uvirene som er her, og samståndes i mest av leie 22% vindeie horegulv av hadda vutten, altså av gulven som vi tar her med mest av leie 22% vera vindeie hore. Det er det som man hever brukt fyrr ut av yden, hvis man skal si så snar. Vi har eisne møleggen til, som det var tru sier her bein, vi kom fær inn og hittar kapittel 25, og så takk en hittataps ramme fire tar vi bygger av treat til dømmes. Og ta gengit her ut på at vi råkna en teoretisk mest løvda hittatap, som vi gjør i avsnitt 2, og så setter vi det faktiska opp i nummer 3. Og da kunne vi godt være på med disse 22% av gulvvittene i vinduet. Det eneste som krever er at orskotepet i nummer 3 er mindre enn i nummer 2. Så iverhalter vi de krøvene som er galtende. Her har vi dette tavlet 6-3-2. Og hun er galtende vi til som vi sier 22% av gulvvittene. Så sitter vi beina ved at noen av uvirene er forholdsvis høyre eller ringe iverhalter. Jeg kan si at lenteskulvet ved 0,2 sverer til kanskje 300-400 mm av bjølving i gulven. Og det er antingen skal man grave det opp og legge det i, eller skal det være om man avværende gulv. Og det kan godt være en troplegg i det. Og da er det vi kan føre over i kapittel 25, og så tar jeg TV-virene som stander her og prøver å råkne en faktisk hittetapsramme ut. Jeg vil si at sånn her, at bygningskonjøren hun ligger inn til heimasiden i Landsversk. Vi gjør et link til henne nede under videoene. Og annars så vil jeg si takk for det. Takk for det at du tømte at hitchhikers innslag noen. Hvis du har dømt innslag og damer innslagene vi annars har her i Nyhuxan, er du velkommen til at like oss inn eller abonnere på henne. Og så først du på, tar jeg vidt litt av nytt innslag. Takk for det.